Kjære studenter, det sagt at for å kalle seg en skikkelig by, så må man ha en egen domkirke, et bryggeri og et fotballag I den øverste divisjonen. Akkurat det siste sliter vi jo litt med her I Fredrikstad nå, men vi jobber med saken. Langt viktigere det selvfølgelig å ha en egen høyskole, og det har vi I Fredrikstad, som vi veldig stolte av. Vi tar vår vertskapsrolle på alvor, og ønsker at Fredrikstad skal bli en enda mer attraktiv studentby. Det å være en studentby, det vi stolte av I Fredrikstad, og særlig setter vi pris på alle de fantastiske lærerne og studentene det medfører for vår by.